I dag så har vi signert byvekstavtale med Nord-Jæren, og det en skikkelig god deal for rogalendingene. Det en avtale opp mot nesten 30 milliarder, litt over 10 milliarder I bompenger, men staten bidrar med 16,6 milliarder. Så for hver krone I bompenger så det nesten 2 kroner fra staten for å få til bedre kollektiv, for å gjøre at du kan sykle til jobb, at du kan gå til jobb, at du slipper å bruke bil I så stor grad, og gjør både areal- og transportpolitikken mer klima- og miljøvennlig. Så dette en god dag for rogalendinger, men det også en god dag for oss I regjeringen, for vi har inngått en framtidsrettet og god avtale.